President, det mye opp og ned her i dag. Jeg har ikke beveget meg så mye på flere uker. Så la meg først få lov til å takke for det gode samarbeidet i komiteen som vi har om denne saken og alle andre saker vi egentlig behandler. Havvind har potensial til å bli et nytt fornybart industrieventyr for Norge, og derfor så trenger vi gode rammevilkår og en forutsigbar politikk. Da kan vi få nye forretningsmuligheter for norsk industri og næringsliv, samtidig som vi på grunn av vår kompetanse fra petroleumsnæring, skipsfart, verftsindustri og fornybar energi har store muligheter til å bli ledende. Det skjer i dag en rask teknologiutvikling innenfor havvind. Kostnadene er på vei nedover. Regjeringen har foreslått åpning av to områder for vindkraftproduksjon til havs, så det er bedt om innspill til et tredje område. I tillegg så arbeider regjeringen med å gjøre ferdig forskrift som regulerer konsesjonsprosessen. Det finnes i dag flere gode virkemidler som støtter opp om selskaper som ønsker å satse på havvind. Man kan i dag få direkte investeringer i prosjektet eller annen finansiell støtte, i tillegg til at man legger til rette for forskning og utviklingsaktivitet. Enova har allerede gitt tilsagn om 2,3 milliarder kroner til prosjektet Hywind Tampen. Fremover så trenger vi en politikk, president, som bidrar til økte private investeringer i havvind. En politikk som kun baserer seg på skattefinansierte utbygginger, slik forslagsstilleren og andre partier kanskje ubevisst ønsker, er ikke bærekraftig, president. Så registrerer jeg at det etterlyses en strategi. La meg da minne om at en strategi er lagt frem, som tar for seg en rekke punkter. Arealbruk, kostnader, innovasjonskjeden, støtteordninger, regelverk, energiløsninger for petroleumsvirksomhet og åpning av områder etter havenergiloven, inklusive unntak for forsyning til petroleumsvirksomhet. Så til noen av de andre forslagene som ligger i denne innstillingen. Det finnes allerede testområder til havs. Vi er positive til at det testes mer på sokkelen, og det må selvsagt skje i god dialog med de marine næringene. OED har signert avtale om energisamarbeid mellom landene rundt Nordsjøen, der vindkraft til havs er samarbeidets hovedfokus. Vi har store ambisjoner for utviklingen av havvind på norsk sokkel, men det er ikke sikkert om konkrete mål på kronen eller gigawatten som foreslås her om hvor vi skal være i 2030 er den beste veien å gå. Det foreslås 3 gigawatt innen 2030. Til sammenligning er så Hywind Tampen 88 megawatt. Det krever ingenting å formulere slike målsettinger. Det er veien dit som er komplisert, og ingen av disse forslagene bidrar egentlig til at vi skal nå slike mål. Vi har vist at vi er villige til å hjelpe selskapet med utviklingen. Vi styrer på en strategi, og vi jobber for en politikk som gjør norsk sokkel attraktiv for havvindinvesteringer. Det er viktig for omstilling, for norsk leverandørindustri, og det viktigste vi kan gjøre er å legge til rette for en lønnsom produksjon på sokkelen vår.